God dagen alle sammen. Vel møtt til en ny Bitcoin-forelesing. Jeg ser det mange av de samme navnene som dukker opp her, som følger forelesingene, og det flott. Det bra at vi i alle fall har noen som følger, selv om det mulig å se i opptak etterpå. Vi har ingen gjester denne veka heller. Litt beklagelig da. To veker nå uten gjest, men da kan jeg berolige med at neste veke er vi i gang igjen med gjest i kurset, og vi får da besøk av Anita Posch, som noen av dere kanskje har hørt om. Anita er i stigende stjerne på den internasjonale podcast-himmelen, så det blir spennende å snakke med henne. De kan jo finne ut mer ved å gå inn på, eller søke på, The Anita Posch Show. Da får de en oversikt over hva hun driver med og podcastene som hun har laget frem til nå. I dag skal vi fortsette med dette fascinerende mysteriet penger og pengesystem. Det er jo et tema som nok lett kunne ha fulgt et eget kurs. Og jeg håper jo at om ikke så lenge så kan det kanskje gjøre det, hvis vi får utvide bitcoin-kryptovaluta-undervisningen til å dra med flere fag, og at vi kan få enda litt mer ut av dette. Det er under planlegging, og så får vi se. Men over til dagens tema, så da er en fortsettelse av forrige, altså mandagens gjennomgang, for så vidt, og vi skal også ta litt repetisjon før vi går over på nye ting. Bare sjekke at jeg får med eventuelle spørsmål de måtte stille. Da ser de jo flinke å svare hverandre, og det er jo også bra. Først, jeg har lagt ut en spørreundersøkelse. Jeg er litt usikker på hvordan denne varslingen eller kunngjøring i Canvas fungerer, men de skal vel ha fått en e-post, tror jeg. I alle fall, jeg har problemer med å få vite noe om bakgrunnen til de som har meldt seg opp og er opptekne opp på kurset. Av en eller annen merkelig grunn så kan ikke høgskoleadministrasjonen si noe om det. Så da må jeg prøve å finne det ut selv. Så da har jeg stilt noen enkle spørsmål i den spørreundersøkelsen som jeg ser lenker til her. Ingen spørsmål om navn og slike ting, så dette er anonymt, kan jeg forsikre om. Jeg vil bare vite, er de studenter ved høgskolen fra før? Er de studenter ved andre universitet og høgskoler? Er de i arbeid, utenfor arbeid og utenfor studiet? Ja, slike ting. Så fint om de går inn, hvis ikke de har gjort det, fint om de går inn her og svarer på den, slik at jeg får litt bedre informasjon om bakgrunnen de kan. Det vil være nyttig for meg i alle fall. Dette har vi alt gått gjennom, og dagen i dag skal handle mer om penger og pengesystem. Sier at det har hengt til et lite punkt fra forrige gang. Hvem er det som lager dagens penger? Vi skal inn på pengeteorier, og vi skal se litt på bitcoin betraktet som penger. Kan bitcoin kalles penger? Det er i grove trekk dagens tema. Jeg skal se litt på hvilke krav må vi stille til penger, og da hvordan bitcoin skårer på de ulike kriteriene. Jeg ser da at kunngjøringen kom på e-post, så det er bra. Da skal alle ha fått tilsendt en lenke. Vi startet jo med Åsmund Olavsson Vinje sist,
med en mer poetisk beskrivelse og spørsmål om hvor penger er. Og her et sitat ifra Vinje selv. Jeg litt usikker på, jeg har lyst litt for lite av Vinje, og det jo noe jeg må bare ta meg sammen og så få en orden på. Og det mest kjente kanskje Ferraminne, så han skrev seg en reiseskildring rett og slett. Så den står på lista med øvebøker jeg må lese. Men om det derifra, det vet jeg ikke, men han var oppe til eksamen og ble eksaminert av professor Sveigård. Så spurte han hva poenget var. Og svaret så de da godt kjente med er at det er storkna mannesvette. Så Sveigård ikke var uenig egentlig, selv om det var kanskje ikke den måten han, for å si det med Erna. Ville kanskje ikke valgt akkurat det ordet, men jeg synes jo det var en bra beskrivelse. Og det er jo da helt klart knytt til arbeid. Og penger og arbeid henger tett sammen. Jeg nevnte også Brett Scott, så da driver jeg et prosjekt eller en blogg, eller jeg vet ikke hvordan jeg kaller det. Så han kaller det Altered State of Monetary Consciousness. Og han er inne på en viktig ting, og det er at vi er litt late, vi sier jeg, altså jeg vil si økonomer er litt late når de skal beskrive penger, og det bottner kanskje at de egentlig ikke er så interessert i penger, altså ikke interessert i penger som fenomen, jeg skal ikke si at ikke de er interessert i penger, da blir det feil, men de er kanskje ikke så interessert i penger som fenomen i økonomiske modeller. Og dermed så er det lett å havne i en slags pseudo-definisjon. Du beskriver egentlig ikke penger, men du beskriver pengene sin funksjon. Og det er jo noe annet. Han mener at hvis en skal prøve å trenge gjennom dette litt vanskelige spørsmålet, så kommer ikke en utenom at det er komplekst, komplisert. Og han har jo gjort et forsøk selv da. Ja, den vanlige måten å beskrive penger på er jo money is what money does, altså bare funksjonen. Og hans forsøk sier det her, uten at de kan studere da, fordi det er jo i hvert fall et forsøk på å løfte det spørsmålet til noe mer omfattende enn akkurat bare funksjonen til penger. Og vi skal se litt mer på senere om ulike syn på hvordan penger oppstår og hva penger egentlig er. Så egentlig spiller tilbake på den definisjonen som Brett Scott har prøvd seg på her. Dagens penger er jo, så de godt vet, frikoblet fra realverdier, underliggende verdier, altså ingen iboende verdi, intrinsic value, så det heter på engelsk, så kommer det uttrykk i skriftet på sedler, spesielt sedler, står ikke på mynta, men det er for så vidt det samme, sedler og mynta. Sentralbanken kan ikke gi deg noen annen garanti enn at du får en ny 5-punds seddel, eventuelt, altså en ny seddel, kan ikke gi deg noe annet. Og du står i dag igjen med et spørsmål om tillit. Kan sentralbanken og for så vidt styresmakten, kan de garantere deg hvor du får kjøpt for de 5 pund eller 100 norske kroner eller hvordan det måtte være? Altså, kan de garantere kjøpekraft? De kan jo ikke garantere kjøpekraft, men tilliten går på at staten, myndigheten, er i stand til å føre en økonomisk politikk som gjør at du opprettholder mer eller mindre kjøpekraft i deg. Og dette mer eller mindre skal vi jo også se litt på da. Men av og til så går dette feil. Denne seddelen er etter hvert vårt ganske berømt. Og det er jo da
från hyperinflation i Zimbabwe för gott och väl 10 år sedan. Den är från 2008. Där värdena i en slik sedel är knappt är då värdena på papperet som är tryckt på. Det intressanta är ju att denna sedeln har ju fått på sätt och vis ett nytt liv som samlarobjekt då, länge efter han är ute av cirkulation. Jag köpte en slik för en god del år sedan, bara för att ha sitt slags minne då, och kunna demonstrera effekten av hyperinflation. Och jag tror jag betalte bortemot 100 norska kronor för han. Så han har stigit i värde. Och det är ju för det nu är det begränsat upplag. Inte oändligt många av det. Vi snackar om pengasystem eller kanske mer värdeuppbevaring. Systemet för värdeuppbevaring på Stillhavs och i Japp. Så kallade steinpengaren Rai. Så har en intressant kobling helt fram till dagens bitcoin. Så om det är stor i avstånd, men i princip är det inte så. Vi kan se en del av de samma principer. Det trots för det är omedelbar och i ögonfallande olikheten. I 1944, vad min blogg inne på, så vart allierade land kallar samman till en konferens i Bretton Woods. Så då är i jag lurer på om det är New Hampshire, jag är lite usikker, men det är i alla fall i USA. Hur kom det New Hampshire? Och grunden var andra världskriget gick mot slutet. Och det var behov för att diskutera framtidens ekonomiska system på globalt nivå. Och det skulle det nog ordna pengasystemet. Fram till första världskrig så var det guldstandarden så var dominerande. Den hade då dominerat i nästan 50 år. Någon land mycket längre. Men så västliga fenomen, Europa, USA, så var guldstandarden dominerande från cirka 1870 och till första världskrig. Krigen gjorde att guldstandarden var upphävd midlertidig. Och så de vet gott så är det ingenting som är mer fast än en midlertidig bestämmelse. Så den midlertidiga suspensionen den var ju då ser det ut så ändlig. För de landet kom inte tillbaka till en äkta guldstandard efter första världskrig. Och med äkta guldstandard så menar jag möjligheten för folk flest, alltså inbyggaren, att växla in sedlar och mynta i guld. Det var inte möjligt efter första världskrig. Så det fick mig en slags hybrid och en slags pseudo-guldstandard där valuta, pengarsystemet var det för så vidt knytt i guld, men utan några växlingsmöjligheter, inväxlingsmöjligheter för folk flest, bara stata i mödlo. Och lite ut och in av den här knytningen till guld. Och efter kvart så var den upphävd i landet land. Och det var väl också en viktig bakgrund, och självsagt må detta köras på bakgrund, och den konferensen må ju också köras på bakgrund av den vanskliga situationen ett krack i 1929. Alltså det vanskliga 30-årig med stora utfordringar för de flesta nationerna. Så då så vi kulminerade i andra världskrig. Men oavsett, 44 land, tror jag det var, samlade sig i Bretton Woods för att diskutera pengasystemet efter krigen var avslutad. För det han gick ju mot slutten, han var det då cirka ett halvt år till, men det var klart att ja, det kom till, och tyskarna var
på defensiven i högsta grad, och det var ganska klart hur utfallet ville bli. På den här konferensen så var två nya organisationer etablerade. Det var det internationella pengefonden, IMF, och det var Världsbanken. Pengefonden skulle ha som uppgåva att balansera ekonomin och för så vidt valutan mellan land, stabilisera pengesystemet rätt och slett. Och Världsbanken skulle vara en hjälporganisation och yta lån till vanskligt ställt land. Och dessa jobbar ju delvis samman, inte helt oavhängiga av varandra, och det har ju fortsatt helt fram till idag. Bägge de organisationerna existerar idag i högsta grad och är aktiva och jag vill säga också så vidt omstritte. IMF har 189 medlemsland, och det är nästan alla land i världen. Det blir räknat att det är 196 land i världen. Och så är det då en i definitionssak vad är ett självständigt land. De land som inte är med i IMF, det är bland annat Kuba. Det är ju utvilsomt ett självständigt land. Nordkorea, Liechtenstein, Monaco, Taiwan är ju speciellt för de Taiwan är ju en slags mödlo situation, inte i varje fall inte anerkänt av Kina på ingen måte. Alltså Kina är kristallklar på att Taiwan är en del av Kina. Men Taiwan själv det är lite växlande hållning där, men i stora hela så önskar ju vara oavhängig. Men det är också en rädsel för att anerkänna Taiwan som självständig stat, för det Kina är så pass hare i det spörsmålet. Så Taiwan är heller inte med, och ja, Vatikanstaten är ju lite speciell då. Östtimor och kanske utan att känna helt den situationen. Världsbanken, som sagt, ytterlån, gunstiga lån står det här, det kan väl kanske diskuteras då, men det är ytterlån till vanskligt stilt land, eller utvecklingsland då. Och när jag säger att dessa organisationer är aktiva och till dels omstritta, så är det ju kritiken mot dessa organisationer, den går ju på de villkor som följer med stötte från dessa. Det är ju inte lika att de bara ger dig pengar utan vi har det. Absolut inte. De kan ge lån och stötte, men det är inte något gratis lunch här. Det kommer så regel med krav om tuffa ekonomiska tilltag i landet som får stötte. Ett av de tydligaste exemplen såg vi i Hellas, då var ut och köra efter finanskris och var i praxis konkurs och trängde mycket hjälp för att hålla över vatten rätt och slett. Och IMF, särskilt IMF och Europeiska centralbanken och Världsbanken var då hjälporganisationer som kom in och skulle ge lån till Hellas, och Hellas måste gå med på ganska tuffa krav i den förbindelse. Bland annat så var det sett in alltså folk från IMF och dessa här hjälporganisationer, trojkan som de var kallade. Sätter rätt och slett folk in i ämbetsverket för att passa på att Hellas uppfyllde kravet som var stilt. Och kravet går ju i stor grad ut på reduktion av offentlig sektor, privatisering och en god del offentlig uppgåve och för så vidt egendomar. Är helt enkelt ganska omfattande reformer. Ja,
det var Hellas etter finanskrisen. To. Over på ulike økonomiske skoler, altså økonomiske retninger, forståelse og økonomiske sammenhenger, om du vil. Det ikke slik at økonomifag er 100% samlet om en oppfatning. Det skulle jo bare mangle. Det vil vel heller karakterisere stillstand enn akkurat utvikling i faget. Men det ganske store ulikheter i oppfatning og kalla makroøkonomiske teorier. Den rådande skolen kan vel kallas keynesianisme og ulike varianter av den. Og den er jo, som navnet sier, har jo sitt opphav i den engelske økonomen John Maynard Keynes, en viktig, ja, vi må vel si han var den viktigste økonomen i forrige århundre. Tror ikke det for mye sagt. Og da sier jeg, nå leser jeg The Bitcoin Standard og Seyfedin Amos, som en del av dere kjenner kanskje. Jeg må jo si jeg er litt overrasket over den rett og slett hatske innstillingen til Keynes og Keynesianismen, vanskelig uttale. Amos, han ikke spesielt glad i Keynes, og jeg tror nok majoriteten av bitcoin-tilhengere heller ikke spesielt glad i Keynes og hans ideer. Jeg er likevel overrasket over hvor intens den motstanden er, det må jeg si. Ok, Keynes hovedidea var jo at i krisetider, nedgangstider, så måtte offentlig forbruk økes for å motvirke en negativ spiral. I nedgangstiden så vil forbruket bli redusert. Den økonomiske aktiviteten blir da redusert. Investorer vil ta mindre sjanser. Altså dette her er selvforsterkende ting, så da uvegerlig vil føre til en negativ spiral, i hvert fall ifølge Keynes. Og for han så var det offentlige, og da egentlig med den viktige institusjonen, sentralbanken, den viktigste garantisten mot en slik utvikling. Og sentralbanken, og for så vidt det offentlige, skulle rett og slett bli da en, da han kaller a lender of last resort. Altså den som da til slutt kom støttende inn og ytte lån og fikk opp forbruket. Med ulike metoder og mekanismer. Det har vi jo sett det er mange tilfeller av denne typen politikk. Og de to tydeligste eksempler har vi jo under finanskrisen 2008 fremover, og nå under pandemien for 2020. Der har jo sentralbankene gått inn på akkurat den måten Keynes ga oppskrift på. Gått inn med omfattende støtte i form av, altså den enkle måten å si det på er at de har trykt opp penger. Det er jo bare en billedlig måte å beskrive det på, sant? Fordi det er jo ikke akkurat slik det foregår da. Men uansett hvor du kaller mekanismen, enten det er kvantitativ easing eller andre former for støtte, så er effekten mye den samme. Altså det blir mer likviditet, mer penger i omløp. Mye mer penger i omløp. Så da skal stimulere forbruket og få opp igjen aktiviteten. Dette er hovedtanken til Keynes. Og det er jo
få opp igjen aktiviteten, det jo for å få opp sysselsettingen, for det jo arbeidsledigheten, så da tiltaker i nedgangstiden med, hvis, mener han, hvis ingen kommer inn, hvis ikke staten kommer inn og med en slags motkonjunkturpolitikk. Keynes sin idea er grunnleggende i dagens rådende økonomiske tenkning og den økonomiske politikken som blir ført i så å si alle land, i hvert fall alle vestlige land. Da sier OECD-landet da, som omfatter Vesten, mer eller mindre. Og det er klart, økonomisk tenkning og teori har utviklet seg etter Keynes, men det er jo egentlig bare en framskriving og en videre utvikling av Keynes sin idea. Og, det som i dag er en kan jeg si, moderne retning, jeg vet ikke helt, er jo for eksempel modern monetary theory. Så det er bare, hvis jeg skal si det voldsomt enkelt, uten at jeg har sett meg grundig til det, så er det vel sagt Keynes i andre potens, sant? At det er enda mer av Keynes sine grunnleggende ideer, at staten skal på en måte ikke ha noen bindinger, hindringer til å gå inn, og da å øke pengemengden har på en måte ingen betydning, har ingen, nesten ingen negative effekter. Det er jo Keynes tikket til det nesten ekstreme. Keynes var innbytt motstander av guldstandarden. Igjen her, mange bitcoin-tilhengere er jo svorne tilhengere av en slags guldstandard. Og den boken jeg nevnte, The Bitcoin Standard, argumenterer jo iherdig for guldstandarden og egentlig da, kanskje bitcoin, så en moderne variant av guldstandarden. Keynes kaller det altså guldstandarden. Ikke guld i seg selv, sant? Men guldstandarden kaller han barbarisk relik. Altså en barbarisk relikvie. Altså en gjenstand fra fortiden, så det ikke hadde noe i moderne økonomi å gjøre. Motsatsen til Keynes er det som vi kaller den østerrikske skolen. Og navnet kommer jo selvsagt av at de fremste talspersonene for den retningen kom fra Østerrike. Må vi huske på at den tidens Østerrike, vi snakket her om siste halvdel og slutten av 1800-tallet, siste halvdel av 1800-tallet, det var jo i stormakt Østerrike-Ungarn, ikke dagens Østerrike, absolutt ikke, sant? Så, dette var en stormakt med mange innflytelsesrike tenkere, både innenfor økonomi, filosofi, psykologi, ja, på de fleste områder. Så den østerrikske skolen ble jo dannet da på slutten av 1800-tallet, og en av de første og fremste er Karl Menger, og ble videreført, hans idéer ble videreført av Ludwig von Mises, og blant annet, og Friedrich Hayek, som jeg har bildet av her. Hayek fikk jo Nobelprisen i økonomi i sin tid. Så uansett betydelig bidrag til økonomifaget. Ja, Menger regnes jo grunnleggeren av den østerrikske skolen. Det preger av et liberalistisk grunnsyn, minst mulig statlig innblanding, til mindre stat, til bedre, det er hovedgrunnsynet. Så da klart markedsorientering, vi skal se litt på Mengers teori om pengedanning. Fri konkurranse er sentralt. Stram økonomisk styring og da helst frikobling av det monetære systemet i form av en guldstandard eller liknande. At staten skal ikke blande seg bort i pengesystemet egentlig. Og dette er det mange i bitcoin-miljøet som er tilhengere av og.
det är två hovedteorier för pengadanning, alltså hvordan pengar uppstår. Det är den marknadsbaserade. Så då vi kan se här i verket till vänster, The Origins of Money. Så då är Karl Menger sitt huvudverk. Och motsatsen är då statliche teori des Geldes, alltså en teori om statsdefinierade pengar. Alltså att pengar är något som staten definierar, varken mer eller mindre. Och den så först uttryckte det i klartext och beskrev det är en som heter Georg Friedrich Knapp, tror jag han heter, en tyskar, så vitt jag vet. Karl Menger är österrikare och Knapp är väl tyskar, hvis jag inte hittar helt fel. Två hovedretninger, alltså Menger sin teori, så då den österriska skolan också är baserad på, har ju en idé om att pengar är något som uppstår från fysiska objekt, där du kan kalla commodities. Alltså det är då commodity money, alltså pengar må vara utvecklade och ha start i form av en vara. Den vara må vara ganska speciell, för det inte allt, inte alla varor kan bli pengar. Någon vara visar sig att vara mer passa bättre till att vara pengar än andra. Och många varor har varit försökt brukt upp genom tiden. Så byttemedel för varor till nästa. Vi känner ju exempel på sjeldne skjell, perle, olika pyntegjenstander, salt har varit brukt som pengar. Ordet salary kommer ju av salt. Vi gör det till sjeldne metall, och då är vi ju till guld och sølv. Eller kanske omvänt av sølv och guld. Så då har varit viktiga pengar i uppgörande tiden. Och efter kvart är det guld så har egentligen stått fram sådan den mest användbara och mest då sjeldne jordmetallet. Kanske inte det mest sjeldne, alltså inte mest sjeldne grundstoff eller metall, men i alla fall det metallet så de bästa egenskaperna så långt. Så det är på en måte toppen av commodity money. Den andra teorin är ju mycket enklare, den säger bara att pengar är något som staten definierar. Staten säger pengar, och det stämmer ju. Dagens pengar är ju helt klart, hör ju till den sista teorin. Så kallade fiat-pengar. Fiat är latinsk för bestämmelse eller dekret. Alltså staten säger via hjälp av lovet och regler att detta är pengar. Och då gäller det då staten säger. Och staten kan hantera det genom lovet självsagt, men också då vid att kräva att skatt och avgifter ska krävas in i den formen för pengar så staten definierar. Det är den måten detta blir hållet uppe på. Och det är dagens system. Dagens system är helt klart ett system, ett pengasystem som är statsdefinierat. Så det är inte något tvivel om det. Här är en förenklad, jag måste säga det, starkt förenklad översikt över viktiga karakteristika men också viktiga skillnader på den Keynes-inspirerade och Keynesianisme, vanskliga ord, och den österriska skolan. Och så har vi en rättning här som heter monetarisme, så är en slags mödlostilling, då mödlor är två huvudrättningarna. Når det er sagt, så ligger vel kanskje monetarismen litt altså, nærmere Keynes-skolen enn den østerrikske skolen. Men altså en slags mødlostilling her.
Og hvis vi ser da på pengeteori, altså teori om pengers tilblivelse og opphav, så Keynes og monetarisme helt klart på statsteorien, statsdefinerte penger, mens den østerriske er markedsteorien, commodity money. Og statens rolle i både Keynes og monetarismen er at staten skal regulere pengemengden. Og i den østerriske skolen så skal staten bare holde seg under. Kan gjerne ha private penger, men i hvert fall så må du ha penger så ikke staten kan influere noe selv på. Det er hovedideen. Den største frykten i Keynes-inspirerte økonomien og for så vidt monetarismen er jo deflasjon. Det er at pengene stiger i verdi, målt mot reale objekt, reelle verdier. Det er omtrent det verste slike økonomer kan tenke seg. Og det er jo det rådende økonomisynet i dag. Deflasjon er nesten verre enn døden. Det er forferdelig. Mens i den østerriske skolen er det inflasjon som er styggdommen. Og inflasjon må en unngå for alt i verden. Så det her er helt ulike syn på prisstabilitet og vekst eller reduksjon i pengeverdi. For Keynes og hans teori er sysselsetting og høyst mulig sysselsetting noe av det viktigste. Mens monetarismen verdsetter prisstabilitet høyst. Priserne skal være mest mulig stabile. Og den østerriske skolen vil jo framfor alt ha en fast pengemengd som ikke er mulig å forandre på. I hvert fall ikke av staten. Det kan gjerne være en stikk som er gull, en ganske forutsigbar tilførsel og penger, men uten at den leter seg manipulere. Det er det viktigste i den østerriske skolen. Så det er noe som vi kaller tidspreferanse. Det er et kjent forsøk som var gjort, jeg tror det var på 30-tallet, der det var gjort et forsøk med unger og godteri, det såkalte marshmallow-forsøket, de kanskje har hørt om. Men ideen er jo da, eller forsøket gikk ut på at unger fikk valget mellom enten få en marshmallow så de kunne ete med en gang. Hvis de ventet med å ete den, så skulle de få noe annet godteri i tillegg. Og det som kom fram da, det var jo, det interessante her er jo for så vidt mentaliteten og i de to grupperne da. De som da hadde høy tidspreferanse, det vil si de som slukte marshmallowen med en gang, de tok det som var framfor de. Altså, du vet hva du har, du vet ikke hva du får, sant? Det er på en måte rådende tanken. Så da gjelder det bare å ta det mens det er fortsatt mulig. Mens de som da tenkte lenger frem, planlagde, tenkte at ok, jeg kan få mer her hvis jeg motstår lysten, den umiddelbare lysten, og så venter jeg litt, og så får jeg antageligvis mer. Det er da det som blir kallet låg tidspreferanse. På engelsk high and low time preference. Dette er begrep som de fort møter i bitcoin-sammenheng. Og bitcoin-systemet er jo da et system for låg tidspreferanse. Altså, du tenker lenger frem. Du tenker ikke maksimering av både nytte og opplevelse akkurat nå. Du tenker sparing, og du tenker verdistigning, og du tenker at du får mer igjen for pengene hvis du vil vente med å bruke det. Så dette går på sparing. Ja, Håkon er inne på, jeg tror kanskje de fikk to hvis de ventet med å ete den første marshmallowen de var tilbudt. Og det, den østerrikske skolen, tilhengeren da, de vil jo si at i en Keynes-dominert verden, så vil han så stimulerer jo da til raskt forbruk, sant? Fordi tenker du inflasjon her, så er effekten at hvis du venter med den marshmallowen, så får du bare en halv marshmallow på grunn av inflasjon. Så
då ger du du stimulerar då till rast förbruk så fort som möjligt för de pengarna måste vara det köpekraften går ner och stölsen på marshmallowen din alltså han smälter sakte bort. Men i ett system med fast pengamängd, i alla fall kontrollerat pengamängd, så vill sannolikt köpekraften öka och du får mer igen, du får två marshmallows. Kanske. Centrala ekonomer här är ju så sagt alltså Keynes inspirerat. Han säger sig själv då. John Maynard Keynes är ju huvudpersonen här. Och så kan du säga att nästan alla moderna ekonomer efter han. Och många av dem så har fått Nobelprisen i ekonomi. Så då är inte så inte en äkta Nobelpris alltså eller äkta han är ju för det äkta men svenska centralbanken där vet och i 1969 och delar ut en ny slags Nobelpris i ekonomi i förbindelse med 300 års jubileet. Svenska centralbanken är en av de äldsta i världen, grundlagt 1669. Och 300 på 300 års jubileet så fann de ut med upprätta en ekonomipris också, som vi för så vitt kallar kortnamn är Nobelprisen i ekonomi. Men egentligen är det Svenska Riksbankens pris för specialpris i ekonomi. Ett landslikt. Ja. Nu kallar man det Nobelprisen i ekonomi. Men han har lite annan bakgrund än de första eller de andra Nobelprisen. De flesta som fått den hör nog till Keynes-rättningen. Tror man kan säga det, för den är dominerande. Ja, jag är ju enig i kommentaren här att jag slet också med att de är hög och låg tidspreferenser, för det är intuitivt så tänker du omvänt. Sånt. Men det är alltså slik att hög tidspreferenser gör att du värdsätter kort tidsperspektiv högre. Och låg tidspreferens betyder att du är villig till att tänka långsiktigt. Ja, det är ju lite så Håkon, det är ju lite så Håkon säger att tidspreferensen blir då lägre, alltså du prioriterar tid lägre än då dig med hög tidspreferens gör det. För dig med hög tidspreferens blir tidsperspektivet också viktigt. För dig med låg tidspreferens så blir inte tidsperspektivet så viktigt. Vi kan gärna utsätta ting, för de vet att detta kommer att stiga, sannsynligtvis stiga i värde, så de kan bara ta det med ro. Det är alltså ligger bak hodling-tankegången. Jag tror vi stoppar där och så ser vi i nästa timme på hur passar bitcoin in i dessa här hoved. Tankaren, hovedretningen för økonomi og pengeteori. Jeg har jo alt indikert, men vi kan ta det litt grundigere med å komme tilbake. Så da tar vi en pause og snakker om et kvarters tid. Då startar vi på att sista del av dagens föreläsning. Bra att vi fick uppklart det här med hög och låg tidspreferenser. Så hoppas hon hade en bra förklaring här. Alltså, går vi att prioritera tidsperspektivet högt eller lågt? Hvis du inte lite optik någon tid, sparing, du ser längre fram, du är väldigt optik. Teken någon tid, då gäller det att konsumera fort som möjligt, först som sist. Ska vi se, jag är lite osäker på om jag måste få delt skärm här. Då hoppas jag att du ser skärmen. Ja, spörsmålet är...
når vi nå har gått gjennom de to hovedtypene teorier om poengedanning, og de to hovedtypene skoler, økonomiske skoler, så det henger tett sammen med monetære teorier, om du vil. Hvordan passer bitcoin inn i de to systemene, teoriene og skolene? Det er jo som jeg nevnte tidligere, altså bitcoin ser jo ut til å være først og fremst tilpasset den østerrikske skolen og den tenkningen. Ikke minst med en strengt avgrenset pengemengde, og ikke minst da at det er en pengemengde du ikke kan manipulere. Mengden bitcoin er gitt. Det er 21 millioner, hverken mer eller mindre. Eller sannsynligvis mindre. Så det er rett å si, i alle fall ikke mer. Sannsynligvis mindre, fordi private nøkler forsvinner. Noen beholdninger vil kanskje ikke bli brukte, enten ved at eieren er død eller av andre grunner. Satoshi Nakamoto sin formue skal vel godt gjøres at den blir brukt. I det øyeblikket den blir brukt, så vil vel Satoshi Nakamoto bli avslørt også. Så vi kan trygt gå ut ifra at det blir mindre enn 21 millioner bitcoin. Det spiller ingen rolle om reglene i bitcoin kan endres, og hvem som helst. Den beste analogien på det er jo for eksempel sjakkspillet. Eller hva som helst av spill. Men la oss ta sjakk da. Det er ingenting som hindrer hverken meg eller deg å forandre reglene i sjakk. Blir da reglene i sjakk forandret for alltid og for alle? Nei. Da vil jeg ikke si at reglene i sjakk aldri kan forandres. De har jo vært forandret opp gjennom tiden, men det skal mye tid å forandre reglene. Og sammenleis i bitcoin. Og skulle det bli mer enn 21 millioner bitcoin, så heter ikke det bitcoin core. Det tror jeg kan garantere. Stram styring, klart. Og ingen statlig innblanding. Akkurat så gull så er bitcoin ute av hendene på styresmakten. Det er ingenting de kan kontrollere, i alle fall ikke når det gjelder mengde og tilførsel og de interne reglene. Der kan de ikke ha noen påvirkning. De kan selvsagt påvirke på annen måte gjennom regulering, som vi skal se på litt senere i kurset. Og det passer jo, bitcoin passer jo godt inn i Hayek sine tanker om fri konkurranse for å skape penger. Først og fremst beskriver jeg boken Denationalization of Money, The Argument Refined. Altså, tenker de ordet for at det bør være fritt marked i, og i å skape penger og pengesystem. Det er ikke noe styresmakten bør ha monopol på. Det er hans tanker. Og der passer jo bitcoin godt inn. Og bitcoin ble jo da først og fremst omfavnet av liberalister. Kryptoanarkister og liberalister. Ofte er det stor overlapp der, må jeg si det. For det er jo dere som ikke har sett denne serien og har lyst på en mer humoristisk historietime, så anbefaler jeg tegneserien Bitcoin, eller animasjonsserien Bitcoin and Friends. Så de finner linker de her. Artig historietime. Så er det slik at bitcoin er da du gjør bitcoin til. Så det er ikke noe, det er ikke slik at bruksområdet og hvordan vi skal oppfatte bitcoin er hogget i stein. Det blir jo sagt at bitcoin det er like forskjellig. Alle kommer inn med sin bakgrunn og sin oppfatning av bitcoin og tilpasser for så vidt bitcoin til sitt syn. Selv om hovedreglene ligger fast, så er bitcoin noe for enhver. Dette er bare en helt, et litt tilfeldig artikkel som jeg plukket opp. Og der det også blir argumentert for at blockchain og for så vidt kryptovaluta handler ikke spesielt om bitcoin her, og kan ha
en dimensjon og en nytte i et sosialistisk tenkesett og system. Konklusjonen at sett på de typiske egenskapene i bitcoin, så passer nok systemet best inn i den østerrikske økonomiske tankegangen. Samtidig så det vanskelig å plassere bitcoin i et spesielt system. Fordi det så mye forskjellig for mange forskjellige. Penger sin funksjon, den kjente tredelingen i de tre hovedfunksjoner den penger har. Nå skal vi se hvordan bitcoin då svarer på de egenskapene. Hvis vi starter med penger som byttemiddel, altså medium of exchange, så må vi avrådende si at per i dag så oppfyller jo ikke bitcoin helt kravet til penger. Og nå ser jeg på penger, nå ser jeg ikke på avrådende definisjoner av penger. Altså hvis vi sier at penger er statsdefinerte penger, så jo, kan jo ikke bitcoin, kan bitcoin vanskelig bli penger. Kanskje du kan si det i El Salvador, men ikke i andre plasser. Men nå ser vi på bitcoin utifra funksjonelle krav. Og bitcoin som byttemiddel, altså medium of exchange, tror vi svarer tja her. Vi ikke helt der enda. Lightning Network har jo hatt en enorm utvikling de siste par årene, og viser, tenker jeg, retningen dette sannsynligvis vil ta, og vegen bitcoin kan bli et byttemiddel, men samtidig er det jo et godt stykke at da. Og her er det den store verdisvingingen som er problemet. Volatilitet, så det heter på fagspråket. Viktig krav til penger som byttemiddel er jo at verdien ikke svinger for mye. Det blir vanskelig og priser varer og tjenester i, jeg vil si det blir umulig å prise varer og tjenester i bitcoin i dag. Det i hvert fall høyst risikabelt, fordi kursen svinger så mye. Og det jo klart, det jo også for lite aksept for å ta imot bitcoin som betalingsmiddel. El Salvador unntaket her, men i det store hele er det lite aksept av bitcoin som betalingsmiddel, må si da. Da tenker jeg ikke på bitcoin som system for verdioverføring. Det er noe litt annet, men en loppgjør i bitcoin er fortsatt lite utbredt. Det er nesten slik at det var flere som aksepterte bitcoin for 5-6 år siden enn det i dag. Igjen sammenheng med volatiliteten. Fortsatt er det i det store og hele for lite brukervennlig. Og jeg husker jeg var på en stor bitcoin-konferanse i 2014 i Amsterdam. Og et av hoved, den gangen var, det var jo etter Mt. Gox-skandalen, bitcoin var på vei ned fra den store toppen i slutten av 2013. Gavin Andreessen var hovedfiguren i bitcoin-miljøet. Han så overtok stafettpinnen, om du vil, fra Satoshi Nakamoto. Og en av hovedpunktene på den konferansen var vi måtte få mer brukervennlige system. Altså såkalt UX, altså user experience, brukervennlighet, var mangelvare, og det var en oppfordring til alle som jobbet innenfor UX-miljøet om å gå inn i og hjelpe de ulike bitcoin
tjenesten systemet. Og kan vel si at det da det har tatt ikke lang tid og det har vært bedre, sant? Men men fortsatt er det mye å stå igjen på brukervennlighet. Vi kan jo bare prøve å, en ting, altså å sette opp en fullnode Bitcoin, det er jo ganske greit. Da klarer de fleste. Hvis du skal sette opp din egen Lightning-node, så tror jeg du får litt mer problem. Hvis du skal koble lommeboken din til fullnoden din, så er det også utfordringer. Og du skal koble lommeboken din til både Lightning-noden og Bitcoin-fullnoden, så kanskje kan være samme. Det er ikke rett frem, rett og slett. Det er for mye mikmakk. Det er bare å innrømme. Og det blir bedre, heldigvis. Men vi skulle gjerne ha sett enda større framskritt der. For lite kapasitet, ja, igjen, altså Lightning Network har en enorm utvikling, så dette er i ferd med å bli et stadig mindre problem. Altså at det er nok Bitcoin i Lightning-nettverket til at du kan gjennomføre en transaksjon. Ikke uansett størrelse på verdi på transaksjonen. Det er grenser for hvor store summer som kan overføres, men det går opp nesten dag for dag. For høy gebyr. Igjen er det Lightning, så er svaret på dette. Og igjen er det også knytt til brukervennlighet. Sant? Vi trenger lommebøker som har mer sømløs veksling mellom Bitcoin, hovedkia og Lightning-nettverket. Altså slik at brukeren ikke trenger å tenke så mye på det. Brukeren trenger å få opplyst hvor mye koster dette. Og så vil systemet, hvor store verdier skal du overføre, hvor mye vil det koste. Det er jo da du trenger å ta hensyn til og ta stilling til. Og så velger lommeboken din den beste måten å ordne det på. Det kan være Lightning. Det kan også være Bitcoin hovedblokkia. Noe som blir framhevet sin fordel i forbindelse med Bitcoin som byttemiddel er jo finalitet, altså ikke reverserbare transaksjoner. De vet at i en kredit kortbetaling, så kan du gå inn og klage og si at dette her var ikke det du som det er ikke du som har brukt kortet på akkurat den transaksjonen. Så kan du kanskje få pengene tilbake, alt etter hva kreditkortselskapet finner ut. I Bitcoin er transaksjonen endelig. Når den er kommet inn i blokk, og du har fått tilstrekkelig antall blokker på toppen, er det ingen måte å omgjøre den transaksjonen på. Hvis det er en feilaktig transaksjon, hvis du ikke har fått varer du, eller tjenester du betalte for, så må du få mottakeren til å sende tilbake Bitcoin. Det er ingen cashback eller reverserbare transaksjoner. Raskere og billigere over landegrenser. Her har jo Bitcoin helt klart en stor fordel framfor dagens system. Ikke tvil om at det med Bitcoins system for verdioverføring er langt overlegen dagens system. Og det er jo ikke bare fordi, ja det er raskere, men det er jo en viktig grunn til at det er raskere. En ting er jo, ja det har jo sammenheng med ingen mellomledd. Og mellomledd i verdioverføringen er jo komplekst. Det viktige stikkordet her er motpartsrisiko. Det er ingen motpartsrisiko når du sender Bitcoin til en mottaker. I motsetning til når du sender norske kroner til en mottaker i utlandet, da har du ikke av motpartsrisiko. Og den koster, og det ligger latent risiko i systemet, og det er den risikoen som koster. For hvert ledd du må gjøre noe, så overfører du på en måte ny risiko, ny kostnad. Så at Bitcoin ikke har motpartsrisiko er ekstremt viktig og gjør det egentlig suverent i forhold til dagens system. Det at ikke du trenger
godkjenning fra en bank for å åpne en konto. Ta i bruk bitcoin jo selvsagt også og stort pluss. Du trenger ingen identifisering, KYC, for å bruke selve bitcoin. Altså du kan laste ned i en full node, og da følger du med i bitcoin-lommebok, desktop-variant. Og du kan begynne å bruke bitcoin uten å ha registrert navnet ditt eller noen ting. De plassene der du blir avkrevd legitimasjon, det jo vekslingstjeneste først og fremst. Og så bitcoin sensurfrie penger. Du kan sende transaksjoner uten at de kan stoppes av myndigheter eller andre. Og det trenger ikke være fordi du kriminell. Det kan være gode grunner til å sette pris på at det ikke mulig å sensurere den type overføringer. Og ikke minst, de overvåkingsfrie i praksis. Du slipper den uheldige koblingen som jeg har i dag med at alt bortsett fra kontanter full overvåking. Og det videre salg av informasjon som gjør at du får en voldsomt uheldig kobling mellom pengebruk og reklame og annonser, spam. Ja, en skikkelig uheldig utvikling som vi nå har sett på nett over flere år. Dette også voldsomt viktig. Og ikke minst da at bitcoin et nettverk som har stor sikkerhet og voldsomt robust. Så svaret på det første spørsmålet en slags tja, men at det en viktig utvikling i retning og at bitcoin blir mer og mer anvendelig som byttemiddel for varer og tjenester. Det neste funksjonelle kravet eller egenskapen lagring av verdier, store value. Og her jo her må vi svare et klart ja. Det jo dette bitcoin først og fremst blir brukt så i dag. Det et investeringsobjekt. Noen vil si et spekulasjonsobjekt. Og det jo bare et definisjonsspørsmål. Hva forskjellen på en investering og en spekulasjon? Det tidshorisonten? Det risikoen? Aksjeinvestering spekulasjon? Altså, jeg tenker at å kalle det spekulasjonsobjekt det bare tilfører en negativ kulør. Og det er nok villa språkbruk, sant? Men jeg tenker at en nøytral språkbruk at det et investeringsobjekt. Så trenger ikke vi ta hensyn til hvorvidt det spekulasjon eller ikke. Det klart at det betydelig risiko i en investering i bitcoin. Så en må ta hensyn til, så en må også da, ta med betraktning når en vurderer å investere eller ikke. Det ingen tvil om at det en av de investeringene som har hatt størst verdi er jo ikke målt mot reelle verdier og mot det ordinære pengesystemet. De siste 10 årene er det vel ingen investering som har gitt deg mer større verdiøke enn bitcoin, tror jeg. Og så har vi jo selvsagt alle disse her ulike altcoins og andre kryptovaluta som går opp og ned. Så jo, det er klart at det der er jo kurset som kan være innsides, men de er jo så regel etterfølgende og nedganger som er like store. Da. Så, der det i hvert fall en skyhøy risiko. Og hvis man sammenligner bitcoin med andre kryptovaluta, i hvert fall store hopen av de, så framstår jo bitcoin ganske trygg som investering, sammenlignet da med den store haugen av diverse kryptovaluta. Ja,
ja, det är stor värdesvingning, stor volatilitet, hög risiko, inget tvil om det. Den tredje egenskapen till tre funktionen pengar har, det är att vara en målestock. För att kunna sammanligna olika varor och tjänster, värdena av olika varor och tjänster. Alltså unit of account, det kanske någon vill säga, ja, vem av dessa som är viktigaste, det kan ju diskuteras, men detta är väl de som är vanskligast att uppnå. Hur är det vanskeligt att uppnå så länge du inte är en statsdefinierad pengeenhet? Och svaret här är ju ett klart nej. Alltså bitcoin är per idag inte någon målestock för att vi kan inte prisa varor och tjänster i bitcoin. Alltså du kan göra det, men det vill vara det rena ekonomiska självmordet. Inte att anbefala. Så här är det nog eventuellt långt igen. Det är den funktionen där bitcoin är längst under och uppfylla. Olika land har olika definition av bitcoin och kryptovaluta. De flesta har landat på att kryptovaluta är formuesobjekt. Alltså ska hanteras på linje med aktier och värdepapper. Och då är det först och främst den skattemässiga hanteringen så det har inflytelse på. Alltså bitcoin blir i princip skattlagt på samma måte som aktier och värdepapper. Och det är två typer skatt på bitcoin, kryptovaluta och investeringar. Det ena är formueskatt. Där är bitcoin ulikt aktier med att den blir värdesatt 100% utifrån kursen 31/12 det aktuella skatteåret. Och när vi tänker på den stora värdesvingningen som bitcoin och kryptovaluta har, så är ju då vill säga ganska orättfärdigt då, för det, du kan ju riskera ett kämpehopp på slutet av ett år. Du kanske så att och tänker dig det motsatta sker då, sant? Men det vill nog ha varit mer reellt att ta in kanske en genomsnittskurs för att utligna de stora svingningarna. Tycker jag inte. Aktier vet det blir värdesatt till en procent av det reella värdien. Tycker jag inte bitcoin. Och så är ju då gevinst och tapp skattlagt med samma procentsats, alltså med en kapitalskatt. Hvis du har haft en gevinst på 10 000 kronor på köp och salg av bitcoin, för att ta det som exempel, då, så må du betala 22% av det i skatt i det året den gevinsten har uppstått, eller i det ögonblicket att realisera gevinsten, rättare sagt. Samtidigt är det med tap. Hvis du då säljer bitcoin och rättare har tappat på investeringen, så kan du dra ifrån till samma procentsum. I tillägg till pengar sin funktionella betydning och krav, så har vi också andra viktiga krav till pengar. Alltså, och det är kanske först och främst med tanke på pengar som har uppstått från vare, alltså varepengar, commodity money. Det gäller för så vidare eller så, men speciellt gäller det för den typen av pengar. Alltså för att pengar ska vara, för att det, i alla fall i vara ska kunna bli till pengar, så må det vara en avgränsad mängd. Det må vara i vara som är varig. Alltså må inte rotna eller rusta väck. Jarn vill vara dålig så pengar, för det är den rusta bort i löp av relativt kort tid. Pengar må vara ombyttbara.
det som heter fungible på engelsk. Altså, min hundrelapp er helt identisk egentlig med din hundrelapp, og vi kan bytte det uten noe problem. Og en 200-lapp kan byttes til 200-lapper. Helt uten problem. Selv om de isolert sett ikke er like, så vil de bli betraktet som like. Og vi kan takke i viktig sak for oss helt tilbake til 1749, for at det er tilfellet. Da var det en rettsak mellom en person som heter Crawford. Då gick till sak mot Royal Bank of Scotland. Crawford, han sände en 20-pundsedel i posten, tror jag. Det var väl så betalning för. Jag vet inte helt. Han sände i alla fall en 20-pundsedel som del av ett uppgör eller en investering. Och den 20-pundsedeln, den försvann i ett ran eller på en eller annan måte så kom den bort. Kom aldrig fram till mottagaren. Crawford, han var en pedant. Han hade ju själv sagt skrivit ner serienummer och detaljerna på 20-pundsedeln till att han hade full dokumentation på den specifika 20-pundsedeln. Och länge efter den sedeln försvann så dök han upp igen i han dök väl egentligen upp igen i Royal Bank of Scotland. Och Crawford fick nyss om det. Och han gjorde krav på att få tillbaka 20-pundsedeln. Så han bevisligen kunde säga vad han sände och så kom bort. Banken nektade med att grundgöra med nettopp fungibilitet. Så det är lite dåligt norsk ord då. Att Crawford kunde inte förvänta, han kunde inte förlanga få tillbaka nöjaktig den 20-pundsedeln så han hade mest. Då vill du ju då bryta den viktiga principen med ombyttbara pengar. Och Crawford gick till sak mot banken. Och det enda med att han tappade. Och vi, kanske vi måste säga heldigvis då, för hvis inte han hade tappat så vill det då krav om ombyttbarhet, fungibilitet, vart det brålte. Och då hade vi då hade pengasystemet vart sett helt annorlunda ut kanske. Fungibiliteten i Bitcoin är lite omstritt och kanske i svag sida av Bitcoin som vi ska se på efter att vi har sett på de andra viktiga krav vi. Krav till goda pengar, de måste vara delbara. Mulig å dele opp i mindre enheter på en enkel måte. Her er gull, det går an med gull, ikke så bra da, fordi du må jo da skjere av eller smelte om, eller ja, du kan lage mindre enheter av gull, men ikke helt enkelt. Transportable, gull kan også transporteres, men de vet jo at det innebærer, i dagens samfunn så er jo da vanskelig, og i realiteten blir det ikke gjort sånn. Guld blir uppbevart i välv och så är det bara ägarskapet som blir överfört, inte själva fysiska guldet. Hvis vi sammanlignar då med Bitcoin. Bitcoin kan enkelt transporteras. Vanskelig att förfalska, voldsomt viktig. Där har ju guld viss sin styrke. Vanliga pengar har ju en svaghet där de är i alla fall möjliga att förfalska och där är det väl bara stränga straffer så kanske hindra mer utbredd förfalskning. Det är sex viktiga krav till pengar för att det ska vara pengar ska vara goda, att de varor ska vara gott användelse pengar. Hvis vi ser på fiat-pengar, alltså dagens pengar, guld och bitcoin, så kommer vi se hur de skårar på de olika egenskaperna och krav vi har. Avgränsa mängder, vi må ju säga att norske kroner, amerikanske dollar, euro har en svakhet her. Vi ser jo da, har jo sittet ikke minst i finanskrisen og pandemien, der mengden penger har økt enormt. Så det er litt å øke mengden. I gull er det verre.
tilførselen er noenlunde konstant, ikke helt konstant, sant? Men historisk sett så har det vist seg at tilførselen øker med 1-2% i året. Så du kan si det mellom 1-2% inflasjon i guld. Bitcoin, der har vi sterke garantier for mengden bitcoin. Og det er matematiske begrensninger. Eller matematiske begrensninger, det er jo først og fremst sosiale begrensninger. Det feiler seg at det er en kombinasjon av matematiske og sosiale, men det er de sosiale som er viktigste. For de vet jo at bitcoin-koden lett kan kopieres, og du kan lett endre tale 21 til hva som helst egentlig. Det vanskelige vil være å få andre til å ta i bruk endringer du har gjort. Så først og fremst en sosial begrensning, delvis også en matematisk begrensning. Varighet på penger. Litt usikkert når det gjelder fiat-penger, fordi sedler og mynter. Mynter er jo relativt varige, og sedler er jo ikke spesielt varige, men og så har du det som heter kontopenger, så er det litt vanskelig å definere, og det er jo bare abstrakte penger. Så litt uklart her. Guld skårer jo høyt her. Det har vist sin varighet i tusenvis av år. Bitcoin, det er rett og slett for tidlig å si. Med 12-13 års historie så kan ikke vi felle noen dom enda. Ombyttbar. Ja, fiatpengene våre er ombyttbare. Til tross for at de er preget med serienummer og det ene og det andre, så så fyller de da kravet godt. Guld, helt klart. Der er det bare stempelet som eventuelt sier at dette guldet er spesielt i forhold til det. Altså at en skiller en guldbare fra den andre, og da kan jo lett slipes vekk og smeltes om, så guld er i høyeste grad ombyttbart. Bitcoin har et minus her, fordi Bitcoin kan, de enkelte satoshiene kan spores i stor grad. Og dermed så kan du få en situasjon der Bitcoin som har vært innom tvilsomme tjeneste kan få et stempel ved å være mindre verdt enn friske, nyskapte Bitcoin. Du kan i teorien tenker jeg at bitcoin fra bitcoin-gravere har høyere verdi enn bitcoin som har vært i sirkulasjon i god stund. Har heldigvis ikke en slik prisforskjell i dag, men bitcoins egenskaper gjør at det ligger en latent fare for det. Delbare. Ja, altså jeg ser fiat-penger her for minus. Det er vel jeg som setter det opp, så jeg må jo svare på det. Jeg er jo helt, ikke helt, vet ikke om jeg er helt enig med meg selv her, fordi grunnen til at det ikke er pluss her, det er vel at det er vanskelig å håndtere, det er vanskelig med mikrotransaksjoner i fiat-systemet. I teorien så kan du operere med mindre enn ett øre. Og det blir jo for så vidt gjort, jeg vet ikke om du husker den her elavgiften i Norge. For ordinære forbrukere så er jo den angitt så 0,543 var det da, altså mindre enn ett øre da, et halvt øre, altså tre decimaler. Så så lenge vi holder oss til elektroniske, digitale penger, så kan vi si at det er ganske delbart. Så jeg vil vel kanskje nå ha sett en pluss der. Guld er vanskeligere å dele opp. Ikke mulig, men vanskeligere. Bitcoin er ganske delbart. 91 satoshi, og det er ikke så vanskelig å tenke seg at vi kan også håndtere mindre enn en satoshi om det skulle være nødvendig. Transportable,
Ja, Fiat-penger er relativt transportable i og med at de fleste er virtuelle, altså det digitale. Gull har en stort minus her. Bitcoin er selvsagt i høyeste grad transportable. Vanskelig å forfalske. Nei, det er ikke så vanskelig å forfalske Fiat-penger. Det som hindrer det er vel først og fremst strenge straffer. Da. Og straffeutmålingen sier jo noe om hvor litt det er, altså risikoen for det. Gull er asylig vanskeligere å forfalske, men likevel ikke helt umulig. Bitcoin er vel bortimot umulig å forfalske. Da var krav til gode penger. Og så skal vi snakke litt om pengemengde, altså sentrale begrep i makroøkonomien. Vi har det som heter basispengemengde, og så blir beskrevet med M0. M0 er da penger fra sentralbanken. Og dette er ikke bare Norge, dette er generelt. Det er kontanter, sedler og mynter. Og det er bankene sine innskott i sentralbanken. Det er også sentralbankpenger. Det er penger som de fleste ikke ser noe til. Det er jo et mellomliggende mellom sentralbanken og banksystemet. Men det er like fullt sentralbankpenger, og de eksisterer. Om enn bare virtuelt. Det inngår i M0. M1 blir kalt det smale pengebegrepet, og det er da penger som er umiddelbart tilgjengelige. Altså svært likvide penger. Og det er M0 pluss kontopenger. Og kontopenger er jo alle innskott i banker rundt omkring. Så med M2 så er det da breie pengebegrepet. Og det er jo da publikums likviditet litt mer generelt. Omfatter M1 pluss øvrige bankinnskudd og pengemarkedsfond. Det er litt mindre likvid enn M1. Det er jo likviditet. Mykje det går her ifra M0 og videre oppover. Og så har du da det enda breiere pengebegrepet M3. Så omfatter M2 pluss finanssektoren sine gjenkjøpsavtaler, sertifikat, obligasjoner. Ja, nå er det, dette er litt forenklet også, sant? Men i det store hele. Og den figuren her, den er jo litt gammel også, men samtidig så de ser at pengemengden vekser etter kort som vi beveger oss fra M0 og oppover til M2, og hadde vi ting med M3 så hadde det vært det enda mer. De sier at det er i hvert fall i 2013, og jeg tipper at det er tilfelle nå i dag også. Og kanskje det er enda større forskjeller her. Så vil M2 være like stor som M1 og M0, og der ligger jo på en måte i definisjonen også. M2 er jo M1 pluss M0, eller M2 omfatter M1. Så omfatter M0, så det sier seg selv da, at dette her vekser med de underliggende verdiene. Hvem er det som kan lage penger da? Altså, norske kroner, her er da sentralbanken, Norges Bank, som kan lage. De lager de pengene som inngår i M0. Bankene, de lager da kontopenger, så da er en stor del av M1-pengemengden. Og kontopenger er jo helt dominerende i forhold til kontantdelen av M0. Altså kontanter utgjør det nå, ifølge den siste oversikten for Norges Bank, bare 1,6% av og M1. Den utviklingen har vi sett over lang tid, og den ser ut til bare å ha akselerert og fikk ekstra fart under pandemien, fordi da ble det lettere
for mottakere og penger og si nei takk til kontanter. Kontanter er tvungent betalingsmiddel, slik lovverket har definert det. Så det er egentlig ikke lov å nekte å ta imot kontanter. Men smitte, altså de nye forskriftene som var innført under pandemien, de setter jo da til side, og kontanter fikk da en, ble forbundet med koronasmitte. Og har fått det slik litt enda et uheldig stempel på seg. Tidligere, fra før, så har jo kontanter vært koblet til svart økonomi, kriminelle, ja, litt det samme som bitcoin blir beskuldet for. Bitcoin er jo også kontanter. Etter pandemien så har kontanter fått enda mer negativt knytt til seg, og det er jo da smitterisiko. Om den er reell, det er jo en annen sak. Jeg vet ikke om det er bevist, men i alle fall så har jo da smitte vært assosiert med kontanter. Og har ført til enda mindre bruk av kontanter. Det ser du her nygangen. Dette er jo, Norge ligger jo på topp eller botten, alt etter hvor du vil. I kontantbruk. Det er det landet der det er minst bruk av kontanter. Til og med mindre enn Sverige, så det også ligger lagt. Og situasjonen er en helt annen enn i for eksempel USA, så er fortsatt, der det fortsatt er stor bruk av kontanter. Og de bruker faktisk sjekker. En del av dere vet jo ikke hva en sjekk er. Jeg har så vidt brukt sjekk, så jeg fikk jo med meg bare så vidt den delen av pengesystemet også. Men i USA er det fortsatt ganske vanlig. Nesten ikke til å tro, men slik er det. Så da ser du vel kanskje i filmer og slik. Norske kroner, det er jo da definert i sentralbankloven, paragraf 4, første ledd. Og den lyder: den norske pengeenhet er en krone. Kronen deles i 100 øre. Altså, så enkelt er det definert. Og det er ingen realverdier knytt til den definisjonen og til den norske kronen. Det er jo da fiat-penger. Pengeenhet bestemt ved lov. Noe vi også kan kalle nominalisme. Viktig her. Vi har tre hovedtyper norske kroner. Det er kontantene, som vi fortsatt har, selv om de forsvinner dag for dag. Det er bankene sine reserver i Norges Bank. Og det er kontopenger. Altså penger som bankene lager ut av løs og luftig, rett og slett. Og det viktige her er at disse ulike typer norske kroner, det er fullt ut ombyttbare, altså fungibilitet. Om den norske kronen de har oppstått, om det er banken som har laget den, eller om det er Norges Bank som har laget den, det er et fett. Det er vekselbare uansett. Og da ser vi jo på at du kan ta ut kontanter ifra bankkontoen din. Det er to ulike pengetyper, så det er fullt ut ombyttbare. Da er klokka faktisk to. Og vi kom ikke så langt som jeg hadde tenkt i dag heller, men det betyr jo at vi starter på igjen mandag med det viktige spørsmålet: hvem er det som lager penger? Og nå har vi jo delvis svart på det da. Men vi starter på igjen på det punktet mandag. 12:15. Så da gjenstår det å ønske dere god helg. Og så snakkes vi mandag. Takk for i dag.